velkommen til 1730 og velkommen til Røldal. I dag er vi nede i bygda på skysstasjonen som har fått nye eiere det siste året. Randi Elin Kolbeinshavn. Jeg synes det lukter kumler. Ja, i dag er det kumler på menyen. Hvordan lager de kumlene i Røldal? De rasper med poteter og blander i mjøl. Og så serverer du til? Til bygda folk og de som er forbipasserende. Jeg ser at det begynner å fylles opp her. Du, påskemat i Røldal, hva spiser dere helst da? Lam er vel påskemat. Lam og steik og lam og skanker. Noen liker jo pinnekjøtt. Litt forskjellig. Nå har jeg rett og slett bestilt meg en porsjon kumler, selv om det ikke er torsdag, fordi det er jo egentlig en fantastisk påskemat dette. Ja, det er det, vet du. Det er alltid godt med kumler. Tre store kumler, det var litt mye. Er ikke du svolten da? Jo, egentlig det bare så mye ut. Du, hva har du til? Har du pølser? Jeg har pølser, gulrøtter og kohlrabi, og bacon og salt av fårekjøtt. Du, vet du at noen spiser tyttebær til kumler? Ja, det har jeg hørt. Og noen har sirup, og noen har rømme. Og noen har surmelk, men ikke det bare på landet? Nei, det er overalt. Så de har kumler. Får du surmelk til kumlene? Ok, da har jeg rett og slett sovet litt i timen. Det har jeg ikke fått med meg. Og så, vet du hva jeg ser der borte? Med stor glede. Du har sviskekompott. Det har jeg nesten ikke sett på mange år. Nei, det har vi til dessert nesten hver dag på skysstasjonen. Fordi? Nei, det var en som ønsket seg sviskekompott, og så har vi bare fortsatt å lage det. Så er det jo veldig bra for fordøyelsen og god gang. Å ja da, vi hjelper på det. Dette ser makeløst ut. Håper det. Og da sier det seg selv at akkurat nå så må vi legge inn en liten pause, men vi er straks tilbake. Velkommen tilbake. Jeg har funnet et bord fullt av røldøler, heter det vel? Ja, det heter røldøler. Du, har dere spist kumler nå? Ja, nå har vi etter kumler alle sammen. Hvordan var det i dag? Og de var nydelige, akkurat så det skulle være. Passe fast og passe sterk flesk og kjøtt og pulsatte og kohlrabi og gulrøtter. Og du ser nesten glad ut når du snakker om ja, det. Ja, men det var så godt, vet du. Du, 7-8 damer og en mann, er det fast takstet at dere møtes? Ja, vi damene har noen ord av og til. Jeg har ikke bo så ofte, jeg, da, men av og til så er jeg her. Men det er mange sikkert av disse som har vært nesten hver gang, hver torsdag da. Og kjøp kumla eller noe annet. De kan kjøpe hva de vil da, ikke så de har lyst på. Du, hvordan er det egentlig i Røldal sånn, når det lir og lakker mot slutten av påsken? Blir du litt lei av snøen da? Ja, da er vi lagt av snø. Så gjenger vi på hver tå en flekk med små sko. Så glad er vi for snøen forsvinner da. Egentlig så er du kanskje ikke så glad i snø året rundt heller lenger? Nei, ikke jeg. For jeg er så gammel, jeg vet du. Så det er denne isen da, vet du. Gå på klasje og på brodd og stavar og spark og alt. Fæle styr når den skal ut, vet du. Fæle styr, men de kommer seg fram. Disse trivelige røldølene. Jeg må bort til den eneste hanen her i Korgå. Og du har lekt mange damer rundt deg i dag. Ja, det var bra i dag. Nei, jeg måtte ha mat her, vet du, når jeg så så mange damer kom. Nå må jeg snu meg, så jeg kommer rundt på den beste siden din. Du, ja, hva snakker dere om rundt bordet her da, med alle disse damene? Det er altså problemer her, vet du. Både vonde og gode. Vonde og gode problemer? Ja, hva er det største problemet i Røldal nå for tida? Nei, det er ikke noe stort problem i grunnen. Vi har det godt. Og er det sant det, damer? Ja, de låter vel rundt bordet her. Er du innfødt Røldal? Nei, men jeg har bodd i 50 år i Røldal, altså. Ja. Jeg har det til Røldal. Da er du godkjent? Ja. Så vidt. Så vidt. Ja, da er jeg godkjent for lenge siden. Ja. Da skal vi rett og slett endelig få smake litt på kumlene. Vi er tilbake i morgen. Ha
ha en riktig god langfredag. Savner du oss, så kan du også finne oss på tvh.no, Facebook eller YouTube. Vi ses!